kommer det en stor fart. Nå har Parfjell på seg her, så det var litt å kjøre før her nå. Ja, men der, det virker veldig enkelt. Det virker veldig lett. Det var en sjokkåpning. Ja, Olavsen! Ja, der går det! Der satt han. Mål. Det var noen av en Håvard Haugli, var ikke det? Nybråten. Så kan det være. Håvard, ja. Kan det bekreftes fra ekspertkommentatoren her ved siden av? Ja, men dette er jo veldig gledelig, Barfjell. Det ga virkelig ny, så vi sier alle kom på vitamininsprøyting. Jeg vet ikke hvilken type vitamin dette er, men det må nå være både A, B og C. Og D. Skal vi se hva, Fjell? Der ja, nydelig! Bra! Her! Adrian. Ok, ja. Kjempegreier. Adrians gårde. Så da er det 2-1 til Vestnes Varfjell etter 49 minutter. 49 minutter. Adrian Kosinski skårer. Kanskje han sitter i boksen nå da. Det hadde vært enormt til vitamininsprøyting. Hva er det du bruker å si da? Der kommer han. Oi, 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 oi! Åh, du fyrer, det var den der, det var satt. Den satt i boksen, altså. Ja, det var en Søreng, var ikke det? Var det Søreng? Ja. Du måtte bare ha det bekreftet, det var et superskudd. Det blir artig å se i reprise, altså. Nei, dette var fantastisk. 3-1, 73 minutter.